Erstatte tonekassett i HP Laserjet M207 til M212, M207E til 212E skriveserien. Erstatt eventuelle tomme eller nesten tomme tonekassetter med ekte HP-kassetter når du blir varslet av en melding på skriverens kontrollpanel eller av skriveprogramvaren. For å få tilgang til og erstatte tonekassetten, åpner du blekkpatrondekselet. Bruk håndtaket for å fjerne den gamle tonekassetten fra skriveren. Sett kassetten til side på et stykke papir for resirkulering. For mer informasjon om resirkulering av brukte HP-kassetter, kan du gå til hp.com/recycle. Forsiktig! Hold erstatningskassetten i hver ende for å hindre skader. Ikke berør det beskyttende dekselet eller valsen. Ta den nye tonekassetten ut av emballasjen. Mens du holder sidene på kassetten, rister du den frem og tilbake slik at toneren fordeles jevnt. Fjern det beskyttende dekselet fra valsen. Forsiktig! For å forhindre problemer med utskriftskvaliteten, må du unngå å berøre valsen på bunnen av kassetten. Bruk håndtaket for å installere kassetten i skriveren. Lukk blekkpatrondekselet. Klikk på Playlists-fanen i YouTube for å finne HP-videoer på andre språk. Og søk etter andre offisielle HP-kundestøttevideoer på kanalen vår.